President, målinger fra 2011 viser at om lag 90% av 6-åringene oppfyller anbefalingene om 60 minutter fysisk aktivitet hver dag, mens blant 15-åringene er det bare halvparten som oppfyller disse anbefalingene. 15-åringer med foreldre som har høy utdanning og inntekt er mer gjennomsnittlig fysisk aktive enn 15-åringer fra familier med færre ressurser, noe som påvirker deres framtidige helse. Arbeiderpartiet vil bruke fysisk aktivitet i skolen for å redusere sosiale forskjeller, men dette møter regjeringen med passivitet. President, mitt spørsmål til statsråden er om kunnskapsministeren kan være enig i at skolen som den eneste universelle arena bør ha en rolle i å utjevne disse sosiale helseforskjellene. Statsråd Sanner. President, mitt svar på det spørsmålet er ja. Jeg mener at skolen som vår viktigste felles arena har en svært viktig oppgave i å løfte de barna som blir hengende etter i fag, bidra til å løfte de som henger etter når det gjelder folkehelse og manglende fysisk aktivitet. Det tror jeg faktisk, president, at alle partier i Stortinget er opptatt av. Det dette handler om, det er hvilken grad vi fra statens side skal detaljstyre lærerne og skolens hverdag. Jeg er helt sikker på at lokalpolitikere fra både Arbeiderpartiet, Høyre og Venstre også er opptatt av dette. Jeg tror at skolen er opptatt av det, og derfor så ser vi at mange skoler også legger til rette for mer fysisk aktivitet. Og jeg ønsker nå å se på det forskningsprosjektet som KD gjør sammen med Helsedepartementet, som handler om fysisk aktivitet på ungdomstrinnet. Det er et særlig viktig trinn å se på. Og nå må vi se på de resultatene som kommer derfra, og se hvordan vi kan spre disse videre til andre skoler. Oflag? President, ja, Kunnskapssenter for utdanning konkluderte jo i 2016 med at fysisk aktivitet er positivt for både helse og læringsutbytte. Fysisk aktivitet i skolen er med andre ord vinn-vinn. I årets forslag til statsbudsjett hopper regjeringen bukk over denne forskningen og viser ingen vilje til å gjennomføre vedtaket, selv om statsråden viser til andre takter her. Så jeg håper at statsråden vil plukke forslaget opp av skuffen igjen, og jeg lurer på om kunnskapsministeren er enig i at fysisk aktivitet kan være bra for elevenes helse- og læringsutbytte, og hvordan vil han da sørge for at denne sammenhengen mellom metodefrihet og vedtaket som Stortingets flertall har fattet, kan møte hverandre til det beste for elevene. Statsråd Sanner. President, jeg kan gi et entydig ja på det spørsmålet også, at jeg mener at det er en sammenheng mellom fysisk aktivitet, helse og læringsutbytte, og jeg kan også legge til mestring, for gjennom fysisk aktivitet så vil man oppleve mer mestring hvis det tilpasses elevene, og det kan også ha positiv effekt. Slik at dette handler ikke om man er for eller imot, men det handler om hvordan vi gjennomfører dette, og det er, og det vil jeg understreke igjen, mitt ansvar å redegjøre for Stortinget for de faglige utfordringene med vedtaket og påpeke at her er det vedtak som står i strid med hverandre. Og det er ikke bare det ene vedtaket om metodefrihet. Det er gjort en rekke vedtak som har understreket læreprofesjonens handlingsrom. Og jeg er veldig skeptisk til at vi skal gå for langt i å påvirke dette. Men nå skal vi også gjennomføre en fornyelse av alle fagene i skolen gjennom fagfornyelsen, hvor vi også skal legge til rette for mer praktiske rettete fag, blant annet innenfor kroppsøvingsfaget. Og jeg mener vi må også veilede kommunene og skolene om hvordan man kan legge til rette for mer fysisk aktivitet.